bra vær. Men det blir snøbyger i fjellet og kuling, og her blir det vanskelig kjøreforhold. På fredag fortsatt kuling i vest, litt minkende vind utover dagen, men fortsatt kuling både på kysten og i fjellet. Er du dusen? Ok. Ja, jeg har sett veldig på det. Hvis vi, altså 12 timer etter, hvis vi seiler 90 nautiske mil, så blåser det 37 knop, altså. Midt ute der. Ugrib. Men grunnen til det er fordi at når du kommer ned i Engelsk kanal, og vi skal inn i Dover, eller, så blir det veldig fint. Da får vi vinden fra andre siden igjen. Reiste nå i løpet av dagen der, ja. Jeg reiser nå. Reiser nå, ja. Ja. Det gjør vi. Det er planen. Så vi får veldig mye vind de halvandet første døgnet. Men vi får det inn fra siden. Eller fra siden. Ja, ja, riktig. Det er fint. Ja, ja, ja. Og så blir det høytrykk og kjempefint. Ja. Vi kommer nærmere England. Men da bruker du 2 døgn til Dover? Det er 3. De to første er mye vind og mye... Det er mye seiling, da. Ja. Det kan du bare gjøre på meg en gang. Hva tar du det for deg? Jeg kommer deg bak. Yes, England neste. England neste. Ja, gjør du noe. Bare opp. Ok. Sayonara! Bon voyage! Det var hele tiden.